skjønner du det? Kan du kjenne hva du er svær? Ja, dumma med å komme til. La jobba synd. Elski Førjar, det er så lagt og døylig av er. Hjertelig tillykke med dagen. Søs er her, hun vil gerne sige tillykke til dig. Hej, moster Yvonne. Tillykke. Vi ses. Knus. Vi står alle sammen og så glade og ønsker moster Yvonne tillykke, og så står du derovre og er sur. Helt ærligt, her radio. Vent lidt. Hej, moster Yvonne. Det er Haraldur, jeg vil også gerne ønske dig tillykke på den glade dag. Og jeg vil også gerne synge en sang. Glæder røger vores mand til hel, der er til en gård. Førjum, førjer, førjum, førjer, førjum, førjer, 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 førjum, førjer, og førjum, førjum, førjer. Elski Førjar, det er 18 år, og lykket alle 11, og etter rett nær vi 18, kallet jeg. Tog Elski Førjar. Lekker. Helt du? Tykker skal vi bo etter. Hvordan? Velkommen til Førjar og i globaliseringene. Og i globaliseringen er det ikke så vi gjør dere egne klær eller dere egne skrekvar. Vi bruker internasjonal produkt. Og i fjør kom så til store sensasjonelle utmeldingen fra Adidas at Adidas har framlagt 240 millioner per av skoen til Atlant. Heimen. Og som så ofte at jeg så hender, så er onker føringer vi ångstes i Legion og Stina Årgeil. To eier simpelthen et av vesen her skekva pørnån. Ja, det gjør jeg. Jeg kjøpte mine at det skal være i sommer i fjør. Og det var i fjør at verdensrekorden ble sett 240 millioner selv pør av skån. Stina Årgeil, hvordan føles det å være vidt å sette en verdensrekord? Det er en fantastisk kjensla. Og så sitter sjående folk kring og i stående førerne der og spør jeg hvordan vi kanskje slippe at Sudja skekvannar Stina Årgeil. Ja, kjøttevante. Hette er altså skekvannar som gjør til at Stina Årgeil ur Førjun er vi til å sette en verdensrekordene tja Adidas. Og nå er verdensrekorden så heima Stina Årgeil. Hva skal nå hende ut under livet? Jeg kunne godt huske meg at forskylda der. Ok, forskylda der. Så det er som i sannsjonen tja Harrys. Diggilu, diggilei, alla tittar på meg når jeg går i mine gulna skor.
den globaliserade føringren gonger ikke bare utom atlan heimen, han gonger utom atlan heimen i goddelskåen. Men den globaliserade føringren i Førjun sannelig eisen vi på nådanar, ikke sannhet, Randi Sorøy er i Olgar Ile. Takk for det. Den globaliserade føringren kan lykkes vel arbeide i Sol i Korea, som i Nord-Deble i Førjun. Vi tar hit Imma Olsen, som selv om han føringer, arbeider i Norra. Imme nemlig en sera globaliserad føringer. Imme, du arbeider en så spennende og urvis landet som Norra. Føler du at du surfer av globaliseringsbildene? Nei, ikke akkurat. Jeg kan godt si det til at jeg skøyter på alle hese skrepene. Nei, men var det ikke globaliseringsvindene som blæser om heimen, som blåste det til Norra? Nei, det er godt ikke. Men hvor du så færen alle veien i Førjun og helt til Norra? Harga, i Norra mer reier, her mer fisker, her mer tosker, kan ikke til at i Norra mer alle skreper. Elski Førjar, du er så realt at gjerne være her. Omkring sånn du være her. Bye-bye. For først pleier jeg geng og mæla, her som bøttene spil. Kasta, hopp og lofta. Ta hugsi ofta. Hever stuttlet. Hvis jeg eit av dem hever mutt. Eit som smultes som blutt. Til mui. Eit som røpte Pappa, hekk så kjøttet klar jeg renna. Bare at sæta gledast og flenna. Verlig. Følt kærleikum brenna. Det nekka som lønges etter å kjenne. Var det en dronker så skulle de færre vi unna flåt. Jeg skulle færre vi unna til fotboll og trena dribling og skåt. Og samma skulle vit, hilde vi Arsenal, eller United, eller Real Madrid. Vi skulle være viner, jeg og han. Spalt vi Ninja Turtles og Spider-Man og Aiolo. Skulle jeg give unna en stauran trukk. Og flagte inn og skulle jeg bor en hela kokk. Jeg er så stolt av min lilla mine som flagga et lilla hin. Og skulle jeg haft gleden av en sånne, så skulle jeg haft en kone. Vi tror at vi er som greinene gjennom tre. Bare vi har vært god og lære at alt tror just henne bare glede. Men jeg er for gæren. Jeg er et følgende blæ. Mitt tog. Det er kortet sted. Men bøttene de er fitt for det. Jag kör så från där Vico. Ja, det är så. Alltså, vet du. Azor! Azor! Azor, vet du det? Kom här! Nå, vi har sett det på mer. Något här är det. Fjärsen till kanske. Nej, men du, Azor! Velkommen til Davike. Nu har vi tøynder.
Øsse vinter gonger der tur i plantasjene, og han meler av Imsul Astron. Det är ju så det så jag nog snäckte i veckan, va? Ja, alltså du helt otroligt. Du next den bästa journalisten i Føroya. Ja, det är ganska synd va? Ten the shit, alltså. Jag ska lova för dig. Du er den eneste journalisten i Føroya som klarer å sette alt det her botten, hamrande, korrupte politikerne opp på plass. Ja, nu kanske det är så synd va? Det er jo så måned vi tar, altså, vi tar en tøynder, altså en søve som er rikket rettelig godt til opp i det vike. Okej. Det er ikke en søve om stjårar, eller politikere, eller leier, men en søve om det vanlige folk. Ja. Vi var på innan år, og vi så til vi var inne i en ølsteg, så måned sette vi bord. Og det er en flask fra ølflask fra Førjar. Ölen hon var mer än halv. Ja, altså det var lite mer enn halseren drukken av ølene. Okej. Så reiser hun ikke opp, for ut av vese og pissa. Ja. Da kommer atter. Takk med atter. Hvor støy er hun ikke nesten tom. Bare en rei var etter to. Vi halde dere videre hvor det vi er som tåkene, som drakkas øl. Vi kan godt komme i sommerbøyste hvis det. Vi kan si det. Det var Viko. Det er en tøyende søva om vilkårene til vanlige mennesker, ikke bare, det gjør bare om stjårar og politikere. Dette er det vanlige folk. Alltså, det må vara synd mer att köta, va? Halta det vidare då. Vi må vita det. Vi må vita allt säkert som vi gör. Det blir chans till. Ska jag bara säga att här att vi kan vänta att där. Tack för det, spännande så. Vi kan vänta att där. Bäste journalisten i Føroya. Stendrere sier, jeg er den eneste som klarer å sette politikerne på plass. Han brukar allt sitt liv och kritisera allt de som är bliven till nacka. Ja, og jeg gjør det. Så jeg har snart med at jeg er en drøm om å bli politiker selv. Det er han ikke format til. Så nu er han journalister så han kan pilka under nyr. Men jeg gjør noe vi vanlige mennesker. Nei, du. Nei. Helt otroligt. Han Jeg er. Mycket av det, Sikken ein falske fernet. I Elski Førjar, sjåften herrar og kallar. Det er kjele, kjabe. Det er ned. Kjeilet? Det var forbanna ussaligt og fullkomliga sjálvkjørst ussaligt og vanaligt. Ein stor skam fyrir alt eitir du. Hvis jeg hei vært trener her, så er jeg syrt fyrir at tar maia og allar hinar nyer. Kroppsbløystyrstjern! Jeg skulle trena Ape så hardt til at Ape blei et gråd. At Ape blei et nutt kyrkjebørein. Fullkomliga oivervinnelige. Og hvis du så har hvis du så har vært en spiller til Ape, så har du nok sagt, ja, det er alt for harsta. Altså, vi renner ut i kyrkjebønnes, kvann den ene sa der, jeg orsker ikke meg. Orskar ikke meg. Du er linomæver, det er bei du heimvitt her, men har du vært heim til fær så i kjeitan en inneskrekvar, og fær så i by om arbeid, ja, tåglaska! Så har du nok sagt, du har sagt, ja, men det skal eisne en teknikk til, og taktikker, og bøltbehandling til, Bøltbehandling? Eller det der bølten er en dama som skal klappast og kælast, du. Bølteren er for mannfolk! Fotbølten er ikke for konefolk! Fotbølten er for mannfolk! Ja, det skal rennast! Og det skal taklast, du! Og så har du sikkert sagt, ja, men teknikker, det skal eisne til. Teknikkene er å bombe seg kulene og i kassan her! Det er teknikker, du! Ja, og så har du nok sagt at, ja, men Ronaldinho, han kan kela for en bølte og samtidig få ha mål.
Nå, så du at det få Ronaldinho til AB, ja? Ronaldinho. Hva tåser du om det? At du har fått Ronaldinho til AB, ja? Altså, du kraftig idiot, hvor skal betale? Du? Ja, eller du er ganske sjølver til at du sjølver en Ronaldinho. Hvis du heldig til å gå, så kan jeg godt si at det beina veien til at det er du ikke. Du er ikke annet enn en sveklinge som ikke kan bruke seg på fotball. Det er sagt, vet du, ja. Og så er du altså ikke vet hva du skulle sagt, ja. Ja, altså, hvis det var sånn, får man spille rap, ja. Ja, det er så fors. Bomba nå i målet! Fotball det er bare fire målfolk! Tuin gås! Du er en gås! Skåre! Skåre! Elski Førjar. Føringar er så utrolig krysset. Ja, jeg er så få til å fortelle sin om et livende korsdag, og hvis det kan vise sin om hvordan det korsdag ser ut, og så. Vi tar det nok. Ja, ok. Jeg synes det er god idé. Du går det så? Hej. Er vi klar? Ja, kan man gå. Remi og Rosli, tidigare holdt vi et nytt projekt som er et livande førjarkost. Kunne ditt grøy og nærmere fra tog? Så Remi er, men det også mer med det om det førjarkost, symbol for førjar. Og jeg har fortalt faktisk at det er veldig Läckerst. Det är så man huxar om det. De skonarna. Så är de bara kickver och säger och alla kockarna som är dörren kock och allt det här. Jag kunde inte akkurat som den gamla utgåvan av förrän som det var fyra. Vi kom ju också eller så. Han drar som det gamla som både som följer. Det är så så läckert. Men alltså hvis nu vid hade det alltså vi som både förföljer så kunde vi virkelig och det läckra kunde det upp. Det tror hon har nog så störst LHP. Läckerhetspotential, ja. Ja. Så kunde vi göra läckrat upp eller så. Gustav? Emil. På förutsättning. Konraden, hon var bara ett fjall, liksom. Men som så Remi. Kom, visa. Och det värsta. Kanske bara på hon kom, ja. Mera. Och det lätt. Och Nancy går. Nancy. Det stora fjället och det kleina fjället här borta. Det är snack om strömmarna. Jag som strömmarna är ganska det läckraste och vi med SMS och Eclipse och allt sånt så är det inte läckert helt men också om det men det är rosligt som är som boll på strömmarna så som så här som alla fjörarna och sånt och så Kalbaksnäs och allt det som är strömmarna så det är läckert. Och sånt där är det läckert. Jag syns det är lite spännande. Come to the Faroe Islands. It's läckert.
Er du ved at være klar, søs? Jeg var klar en halv time, mor. Så kun Baba vi venter på. Her hold du, skat. Vi skal til Yvonnes fødselsdag. Vi skulle være der klokken 7. Nu er den over 7. Nå, men hvad synes du så om min nye kjole? Jeg købte den nede på hjørnet. Forbi tjek. Jeg synes, det står virkelig godt til dine øjne. Tak. Vi skulle altså være der klokken 7. Og nu er den over 7. Baba for fanden! Ej, herre, det kan du da ikke være bekendt. Så Baba for fanden. Hvad har du gang i? Du ligner sgu da en klovn. Hvad flår du vores andre, ikke? Ta, færdige føringer der. Ville ferien være tignarlige klatter. Hesen maveren, han fer så ikke i dansk pjatteklæger. Det er altså ikke kun det. Du har brugt over en time at tage det på. Vi kommer for sent nu. Vi kommer ikke for sent. Vi skulle være her klokken 6, og vi færre nu. Ja, og nu er det sådan, I var 6. Det kan godt være, at dansk pjatteklokka er 6. Men vi er en førisk familie. Og førisk klokka er 6. Her bevares. Og når vi kommer til Yvonne, så opfører det altså pænt. Ja, ja. Det er Elski Førjar. Tui, at det er så godt å være. Yeah. Okay, for jeg siger dig så det er. I'm here, I'm queer, get used to it. Og tager ikke shit. Hvis det ikke er fedt, så er vi kvitt. Du skal i London, du er veikere. Du hater med, og der gjør det feikere. For innerst inn er du sjølver. Weekend i Førjen og tøsse. En home samkynter jeger av busse. Ja, men gå seg til det ronga stjerne. Helder vilde bu. Du have aldri tro. At menn tendro på appelsinhu. Premenstruella geller. Mjadna frikadeller. Innast inni i alle mennene mjadna helt spesielle. Lät hun inne jägare släpper ut att dansa.
Sommer kunne ikke tåla. Altså ikke meg en gubbøynen og tråla. Der skuma som en rist jolly cola. Så kommer en ordentlig skåla. Jeg har der lov med bok og barst. Men jeg har lært at det er så forbi smarst. Det er ta at du kan gjøre barst. Ta det at du det her var ta at du farst. Så i sånne fyrer vil jeg bare føle akkurat harst. Yeah. Jeg tås ikke vi te, jeg tås vi tun innere djeikara. Tu Førjar, ikku vi ljós, lúit yfir himminsins ókomnu dagar. Tvína dagar, at hun i eigi fer að drekka og ysse, dagar mjög. Dagar, at hun i fötur fer tæ og tyggve til fjans og fjör. Dagar, at du har Førjar volsens fotne tunge, først at høyre farna kjempe. Og dagar, at du skjolt, elsker jeg barna, først at kvøva åkommen ørende av Førjar volsøk. Tvøyn, baden, verandaren størsta gave. Tvøynar, Førjar. Och Jesus, egen till det här. Nuts mascara, är det? Sørst du det? Det er nødt til L'Oreal. Nu 30% mer volume. Og skylder vittnar ordentlig vel for hva jeg er i eisene. Åh, Jesus, lekkert. Sånn får jeg kjøpe mer. Jeg er litt glad for henne. L'Oreal, because I'm worth it. Paske kjøvle, bla bla bla. Nå, vi er den største nu, altså.